Gratulerer med vel gjennomført løp. Da er vi i start nummer 12, og så
Velkommen tilbake til Belgien og til velfordelt medalje. Takk for det som
Hiya!
Det er en ny gruppe som rundes inn i omtrent
Solbakken, siste 200 meter nå opp mot målpassering. Og har krefter igjen til fotball, så ser vi som vi skal ta, men fortsatt er alt her. Veldig bra. Noen få meter igjen, og alltid noen må prøve å skuffe vondt oppover bakken. Oskar Fribistø fra Lodum Friidrettsklubb er også på vei mot denne, og han har kommet til mål da. Så er 1.43 av denne gutta. Litt bedre løper her også, som Linn Langerud. Han er på verden som er snart i mål. Hun er i mål, hun er snart i mål. Rundt 3.30, et sted mellom 3.30 og 10.000 mennesker satt, og han må løpe av en 20-30 minutter, men da blir det mange lag som skal følge. Gratulerer med innsatsen, dere som er på vei mot målpassering nå. Kjempebra løp fra Tom Fredén, som utenfor forbi og passerer mål akkurat der. Glimrende innsats. Vi har liksom deltaker fra Elgeøy og Åke. Åke. Så et vidt spenn av løpet som har vært ute og følt seg på å følge seg med gjennomført hitlandina. Og fortsatt har det på 47 løpet og er på vei med akkurat der. Så jeg tror akkurat hva tiden er nå, som vi fikk opp. Den turde har jo følt hverandre gjennom tykt og tynt i 10 kilometer. Sikkert fint nære og gode Venstad for relasjonen som varer frem til målpassering. Tida skal holdes. Veldig bra. Det er godt å se gode motivatorer. Sånn skal vi ha på jobben. Dere skal tenke på om vi kommer tilbake. Dere som kommer opp på Kingsbakken nå, gratulerer og vel gjennomført. Dere er snart i mål. Bra gjennomført. Vi snakket om motivatorer. Husk å ta med den der følelsen av at vi har hatt en fartsholder. Den kan ta med seg inn på jobben på mandag også. Men det fartsholder er en motivatorer. Det var første grad nydelig. Kjempebra jobba! Her kommer det 50 gjenger! Godt i vannetatt, og i mål der!
Vel gjennomført alle sammen. 50 minutter der også. Vi får gå inn og miste et bål, og fotballene gjennomført. Det viktigste at dere andre som har kutt, for å komme her på en god hjem som er det. Og vi har vist å holde med. Gracias.
der kommer faktholderne på 60 minutter oppover mot målplassering. Kommer de gjengene deres nå? Kommer de som skal inn på tida under time? Dere får å komme seg. Veldig bra motivering her. Kom igjen nå, kom igjen! Bare noen få meter igjen, dette greier dere. Da 60 sitte hengt seg fast i hjelvet, så ja. Thank you.
Aja. Oh, yeah! Aja! Bra jobba, Hans! Ja, det helt enig med deg.